Stavanger, the most beautiful city in Norge. I Stavanger der er det både kjøligt, overskyet og det regner. Og det skal det gjøre de tre nærmeste dagene. Selv om tre dager så får du se bittelitt til solen kanskje. Men det har ingenting med sommervær å gjøre dette her. Det er bare rett og slett helt trist. Sånn som dette skal du vist holde på i hele sommer. Ja, nå er jo snart den første uken av fellesferien over. Det er ikke særlig varmt i Spania, men det regner i hvert fall ikke. Ha en riktig, riktig god søndag i Stavanger eller hvor du i all verden du måtte befinne deg. Jeg håper at det blir sommer i Norge nå. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.